Mange hørselshemma barn og voksne bruker cochlea-implantat. Dette er et høreapparat med en innoperert del og en utvendig del. I dette prosjektet så vil jeg finne typiske forvekslinger av vokaler og konsonanter hos hørselshemma med cochlea-implantat, og sammenligne det med normalt hørende. For å måle dette brukte jeg en test av taleoppfatning med nonsensord, som er ord som ligner på vanlige ord, men som ikke finnes i norske ordbøker. De som hørte normalt oppfattet som ventet flere vokaler og konsonanter korrekt enn de som hadde cochlea-implantat. En barn med cochlea-implantat oppfattet flere vokaler og konsonanter korrekt enn de voksne med cochlea-implantat. De stemte konsonantene, for eksempel B, D og G, ble oftere oppfattet feil enn de ustemte, for eksempel P, T og K. Dessuten ble stemte konsonanter ofte oppfattet som ustemte, mens ustemte konsonanter ble aldri oppfattet som stemte. Av de stemte konsonantene var særlig de nasale, for eksempel N og M, vanskelig å oppfatte korrekt. Forskningsresultater viser hva vokaler og konsonanter som er vanskeligast å skille mellom, og at overføringen av bass i cochlea-implantatet ikke er optimal. Dette er nyttig informasjon for de som planlegger lytte- og taletrening for hørselshemma, for de som programmerer lyden i cochlea-implantater, og for utviklingen av ny cochlea-implantat-teknologi.